mellom hudfarve og alvorlige voldsforbrytelser. La han få snakke. Han er jo invitert hit for å snakke, han òg. Hva var det du ville si, Børge? Jeg bare sier at et statistikk fra et politikammer, det kjøper jeg ikke. Politiet som er så rasistisk som det er. Med utallige eksempler. Man har hørt alle de som har snakket om trakassering fra politiet. Det skjer utlendinger, altså ikke kalle utlendinger, bare mørkhudede, blir avkrevd legitimasjonspapirer. Det er ikke legitimasjonstvang i Norge. Mørkhudede som er norske statsborgere, svenske, danske statsborgere, som kommer til Norge, de er ikke plikt til å bære pass engang. De blir avkrevd legitimasjonspapirer, hvis ikke, rett i buret. Ja, vi holder oss der. Takk. Gunnar, så får jeg bare spørre.